kaffe, hvit sjokolade, Kvikk Lunsj og appelsin i en og samme dessert. Det er påske, det. Følg med, så skal jeg vise deg hvordan vi gjør det. Det aller første vi må gjøre, det er å lage en is med appelsin og safran. Da tar vi rett og slett bare litt appelsinjuice, koker opp med sukker, tilsetter litt safran, så fryser vi det ned. 1 dl appelsinjuice, eller mandarinjuice, med litt sukker. Så skal vi koke det opp med safran. Da blir det helt fantastisk. Når det er kokt opp og sukkeret er smelta, så heller vi på resten av jusen. Rør rundt. Det er viktig at den ikke blir for søt, så smak til før dere eventuelt tar i mer sukker. Åh, perfekt. Det er viktig at den er litt syrlig, for sjokoladekremen er jo veldig god og søt. Så heller vi over og setter det på frysa. Da begynner vi å lage hvit sjokolade og kaffekrem, og da skal vi varme opp melk og fløte med kaffebønner for å sette smak. Så skal vi smelte smøret med den hvite sjokoladen. Da heller vi på 1 dl melk, 2 dl fløte og 50 gram kaffebønner. Så lar vi det trekke i 10 minutter. Mens kaffebønnene trekker i melkeblandingen, så kan vi smelte smøret og smelte den hvite sjokoladen. Da smelter vi først 65 gram med smør på lav varme. Sånn, nå er smøret smelta. Pass på at det ikke er for varmt. Hvis det er varmt, kan du trekke litt til siden. Så tilsetter vi 200 gram med hvit sjokolade. Så skal det her bare få lov å stå og trekke forsiktig og smelte sammen. Nå skal vi få kremen sammen, og det vi gjør da er å blande litt sukker og eggeplommer i en gryte først. Og så skal vi sile av kaffebønnene, spe på med den varme melka og varme det opp så det blir en tykk saus. 4 eggeplommer, 35 gram sukker, røres rundt. Sil av kaffebønnene. Varm opp mens man rører godt, og sørg for at det ikke blir for varmt og at det ikke blir klumper. Så her må dere følge godt med, pass på. Sånn, nå er sausen blitt tjukk, som dere kan se, og da tilsetter vi hvit sjokolade. Nå er sausen klar, så da er det egentlig bare å smake, sette den kaldt, gjerne over natta, og så er det klart for servering. Det er så godt. Det er det beste kona mi vet. Da er det bare å helle det over i en beholder og la den stå og bli skikkelig god og kald. Gjerne lag denne dagen før, men minimum 2-3 timer. Og har man dårlig tid, så legger man det i et tynt lag i en beholder. Ja, nå er vi jo straks klar. Isen. Den er frossen. Husk å beregne god nok tid. Nå skal vi bare rive det her opp sånn at det blir en slags sånn granité-is. Kutte Kvikk Lunsjen, og så er vi klar for å servere. Så enkelt er det, og er du en av de som er like glad i kaffe og sjokolade som meg, så anbefaler jeg deg å dele eller tipse de om denne oppskriften. God påske, og lykke til!